Hjernen er som muskulaturen, det må brukes for å vedlikeholdes. Siste er funksjonstap. Det mener vi er mest påvirket av negative symptomer og kognitive symptomer. Og det kan vise seg i såkalt boevne. Nå er ikke jeg så glad i det begrepet der, men altså mulighetene til å kunne fungere i eget hjem i forhold til alle mulige praktiske forhold. Det kan ofte være veldig, at det kan være redusert evne til det. Det kan bety at da trenger man påminnelser, det kan være at man må jobbe inn rutiner sånn at ting blir automatisert, det kan være at man må gjøre ting sammen med folk, eller at noen bare er der og strukturerer og sier hva man skal gjøre hele tiden uten å gjøre det selv. Det er mange måter å møte dette på, og dette må vi erfare oss fram til i den enkeltes tilfelle. Gjøre daglige gjøremål kan bli vanskelig. Arbeidsevne, det er jo så mangt. Det kommer jo helt an på hva slags arbeid det er snakk om. Muligheten til å fungere sosialt med familie, venner, eventuelt en partner, den kan påvirkes i veldig stor grad. Evne til å samarbeide om behandling kan påvirkes i stor grad. Også det å ta medisiner sånn som vi har avtalt det. Jeg sier med vilje, ikke sånn som det er ordinert av meg, fordi dette er noe vi må bli enige om. Jeg kan ikke forvente at folk tar en behandling som ikke de er enige i, eller som gir mye bivirkninger. Så dette må avtales oss imellom. Og så kan det være vanskelig å gjennomføre det man har vært enige om, blitt enige om, som en voksen, selvstendig avtalepart. Og da trenger man noe bistand. Det er viktig å akseptere at funksjonsevnen ikke er som før. Altså hvis jeg forventer at folk skal kunne gjøre og klare alt det de gjorde før, så vil jeg stresse og presse dem og tydeliggjøre at det har skjedd en stor negativ forverring, og det er ikke positivt. Vennlige påminnelser igjen, det å gjøre ting sammen igjen, øve på daglige ferdigheter som det er viktig å mestre. Noen ganger så må man øve og øve og øve, og til slutt så sitter det, og da er jobben gjort. Når man først kommer inn i et spor, så blir man ofte værende der. Men det kan kreve en ganske stor innsats. Og det er viktig å legge til rette for aktiviteter som opprettholder funksjonsnivået. Det er veldig lett å gjøre ting for folk i stedet for å gjøre ting med folk. Særlig når det er omstendelig og det må gjøres om igjen og om igjen. Men det er viktig å avstå fra det, både for oss som er rundt privat og oss som er rundt i jobbsammenheng.